Ha det bra, Newport. Ha det bra, Newport. Vi har 3 fine dager her. Tom tåke, og gårsdagen var veldig flott. Og i dag går jeg våkna mot helt supert vær. Så nå er det meldt medvind hele veien retning Boston. Vi skal legge oss rett sør på Cape Cod, så vi slipper å gå i mørke gjennom alle bøyene og det som er. Vi tenkte å snakke litt om våre tanker rundt Grønlandsturen. For nå har hva var vi? Sånn 7 norske båter som skulle til Grønland. Og nå er vi nede i 3. Så det er 4 som har falt av ulike grunner. Så vi hadde jo egentlig ikke tenkt å såkalt buddyboater med andre, altså seile sammen så mye uansett. Men vi hadde jo håpet å treffe de andre oppe i Grønland. Og nå er vi jo litt færre, og de 2 andre er veldig rutinert, så de kjører nok sitt show. Selv om vi treffer de forhåpentligvis. Men hva tenker vi om å seile til Grønland, Martha? Nei, vi får bare stort på oss selv, men det er det vi pleier å gjøre da. Men nei, ganske avslappet. Jeg er litt bekymret for at jeg kanskje er litt for avslappet til tanken. Burde jeg bekymre meg mer? Jeg vet ikke. Fordelen med at de andre dette av er at vi har fått utstyr som de har forberedt seg med. Så nå har vi fått 2 guidebøker og gass som passer til US og Canada. Ja, og et varmeteppe. Så det er jo must have på Grønland, et elektrisk varmeteppe. Da er vi godt utstyrt. Herregud, vi har masse utstyr, vi har jo det, men ja, vi vet jo kanskje ikke helt hva vi går til heller, men vi pleier å være ganske flinke på å gå ut når det er fint vær da, og vi har jo ganske bra tålmodighet med å vente på været, så jeg tenker at vi bare må fortsette med det egentlig. Ta det litt som det kommer, men ja, har troa på at det skal gå bra, og vi har jo sagt hele veien at vi vet aldri om vi kommer oss til Grønland. Så vi får bare holde den tanken fortsatt, tror jeg. At vi håper jo så klart vi kommer dit, og det tror vi gjør jo det, men at man på en måte, det er aldri for sent å snu. Eller ingen skal må snu. Nei, heller ikke å vente. Nei, ingen skal må vente. Eller det. Ja. Nå har vi akkurat forlatt Newport og er på vei mot Boston i USA. Så ja, har nok kommet ganske langt på vei. Så skal vi snart hive ut anker. Så er det done. Opp kanalen her, så er det ankring, og så tar vi rett og slett dagsseilas til Boston i morgen. Marte sitter og redigerer video, mens jeg leser meg opp på Grønlands seilas. Vi durer går i 6,5 knop. Spredde forseil. Eller spredde seil. Retning Cape Cod kanal hvor vi skal overnatte. Da er vi snart igjennom Cape Cod-kanalen. Så var egentlig planen at vi skulle slenge et ankeret cirka her, men så fortsetter vi faktisk på nattseilas opp til Boston. Fordi det var meldt ganske bra vind, så da kjører vi bare på, vi.
5 uker langs østkysten av USA hadde bydd på mye tåke og varierende vind, i tillegg til en værmelding som sjelden stemte. Dette resulterte dessverre i mye motor, men siste etappe opp til Boston gjennom Cape Cod Bay skulle gi oss bedre seilvind enn vi hadde hatt på lenge. Perfekt vind. Ja, deilig. Nå durer vi av gårde. 7 knop her. Not bad. Da er det 45 nautiske til Boston, som betyr at vi vil være frem klokka 2 i natt. 1 kanskje. Helt fra vi startet fra Norge, hadde store målet vårt vært å komme til Grønland. Før USA turte vi nesten ikke å tro på at vi skulle komme oss så langt, men nå kunne vi nesten kjenne lukta av nordlige strøk. Boston var vår siste stopp i USA, og vi begynte å bli utålmodige etter å komme oss nordover mot Canada. Det ble derfor en kort visitt i Boston, og 4. juni var vi klar for å avreise. Her ligger vi midt i Boston. Jeg har vært forkjølet og småsyk i 3 dager. Så jeg har egentlig bare vært på båten. Martha har redigert film, og skulle vi egentlig dra og se på universitetene, tenkte vi. Cambridge, Harvard og MIT. Men det ble ingenting av. Litt lei av by også. Eller ikke lei, men klar for Nova Scotia. Så da ble det bare 1 dag i byen egentlig, i Boston. Men det er greit. Men her lå det veldig fint. Ingen rolling, bare så vidt bølger. Skjønner ikke hvorfor alle ligger og betaler 1000 kroner natta i havn. Så da er vi fornøyd. Oi, der.